Velkommen til Deadwood. Målet her er å ha mest penger på slutten av spillet, etter du har brukt bygningene som finnes i Deadwood, frem til byen bygger seg ut og jernbanen er ferdig bygd. Så det er en del komponenter som du ser, med da oppsett for 5 spillere, så det her er et spill for 2-5 spillere, og det tar ca. en times tid å spille. Hver spiller har hver sin ranch, og de begynner alle med lik valuta og sånt, og selv om det er ikke noen startspillerfordel her. Og så er det at bildene på disse portrettene her, de er forskjellige i forhold til hvilken farge det er. Så hvis du er blå, så har du disse folkene, hvis du er gul, så har du de folkene, og så videre. Dette er startbyen da. Startbyen er alltid forskjellig, men det som er likt hver eneste runde, det er Town Hall og Church, nei, Sheriff's Office og Church, og Saloon er på en av disse 5 her. Men, dette er i hvert fall oppsettet. Sheriffen står der på feltet her og dekker 3 bygninger. Dette er da et sånn worker placement-spill med mulighet for dueller. Og det fungerer sånn at hvis da lilla spillet har lyst til å bruke en av disse bygningene her, så tar han bare en av sine folk og velger hvilken person han vil ha, og plasserer den på et bygg. Sånn. Og da får han bruke det bygget og hva det er. I tilfellet her, så kan han da ta også kjøpe en ny mann, eller leie en ny mann, og det koster da ingenting for en nivå 1 mann, sånn som den her. Og for en nivå 2 mann så koster det med $1, og for en nivå 3 mann så koster det med $3. Dollar er jo da poeng i slutten av spillet, så du bruker poeng her for å skaffe deg nye cowboyer. Men det kan jo være det. For jo flere cowboyer du har, jo større sjanse har du for å gjøre en ting her. For det du kan gjøre på din tur, det er å sette ut en cowboy, og så er du ferdig med turen din. Men så kommer det så mye å spille litt interessant da. For det er ikke plass til flere enn en cowboy per bygning. Det er jo typisk. Så hvis den røde spilleren nå har lyst til å ta salongen her og bruke samme handlingen, så må han først duellere med den som ligger der. Så da setter han en av sine. Kanskje ikke en ener, men en treer. Sånn, for å gjøre det litt fordelt for seg selv. Men som straff for å ta godt angrep, så får han en sånn ettersøkt plakat. Og den må han beholde selv om han taper eller vinner kampen her. Så nå skal de duellere, og de kan velge å booste kampen med en patron fra hver spiller. Men de gjør ikke det i tilfellet her. Så da begynner den treeren. Han får skutt først, siden han er kjeppere enn den ene av den her. Så han bruker 2 terninger, og treffer på 4 og 5, og dreper på 6. Se, det var 3 og 4. Så 1 treff. Han tåler 2. Men allerede er han skadet. I resten av kampen nå, så skal de trille samtidig. Skal vi se. Og det var 3 treff der. Sånn. Da vant den røde spilleren. Den lille spilleren, den dør, og havner i kirkevålen, og kommer aldri med tilbake spillet. Og da har den fått lov til å bruke handlingen som er salongen. Og som du så på introen, så kan det også dette skje. 2 seksere, og begge dør. Men, selvfølgelig hvis noen ønsker å ta det, så du er ikke nødt til å forsvare det. Du kan faktisk ri unna på en hest før kampen begynner. Den røde spilleren som angrepet, han får likevel en etterlyst poster, men han her stakk av, og kan leve til en annen dag. Han tok ingen sjanse. Det kan også være trygt av og til. Og etter hvert så vil det byen øke med disse brikkene her. Det vil komme en jernbane som vil vokse fra bunnen av. Den går der eller der, og så går den videre derfra igjen, og så går den videre derfra, og så til slutt der. Og helt til slutten av spillet så kommer togstasjonen enten der eller der, litt avhengig av hvordan den jernbanen har utviklet seg. Når den kommer her, så er spillet ferdig. Men, før den tid så kommer det nye bygninger også. Det kommer nye bygninger fra disse her, som legges rundt i byen, og det kan aktiviseres. I tillegg så kan den som har sheriffen, hvis jeg legger den der, så må neste spiller som legger en brikke der, der eller der, betale sheriff-eieren $1, bare for å legge den inn til å begynne med. Mange måter å manipulere disse bygningene på, hvordan du aktiviserer dem, og hvordan du legger folkene dine. Hvis den lille spilleren hadde hatt folk flest der, så kan han på sin tur enten legge ut en cowboy, eller ta tilbake så mange han vil. Men det er alt han gjør. Og etter hvert så vil det være veldig fullt i byen her, og det vil være masse cowboy overalt, og det er trangt. Og det er ikke alle handlinger som er like interessante fra spill til spill, det kommer helt an på hvilke handlinger som har vært tidligere, og hva du ønsker å oppnå. Men spillet slutter da på 3 muligheter. Det ene er da hvis togstasjonen blir bygd, da stopper spillet.
Det andre, det er hvis en spiller blir død. For eksempel en rød her nå. Han har bare en igjen. Resten ligger i kikkeroen. Og han har ikke kjøpt de som ligger tilgjengelige her. Og den siste måten å slutte å spille på, det er hvis de her bunker og tommer med Wanted Posters. Wanted Posters er fryktelig irriterende å ha, for de gir masse minuspenger på slutten av spillet. For en plakat så er det bare $1 i straff. For to plakater, tre, og så øker det veldig fort. Så hvis du har mer enn 10 plakater, så er det jo $55 i minus, og da vinner du ikke, enkelt rett. Så for å oppsummere, sett din cowboy, gjør handling, og gå ut. Eller sett din cowboy, dueller, vinn eller tap, og gjør handling hvis du vinner, og så er det ferdig. Eller trekk tilbake cowboyen dine. Og sånn går det, helt til noen har vunnet spillet, eller spillet sluttes av. Og da er det bare å telle dollar du har på hånd. Og her er de forskjellige valørene du får tak i. Jeg synes de er litt sånn veldig nyanserte farger, så det er litt vanskelig å se forskjell på dem på avstand. Men det er jo bra å spørre, så det her er åpen informasjon. Så hvilke handlinger har vi da? Vel, du har for eksempel Newspaper. Der kan du betale $1 for å liksom legge skylda på en annen spiller, sånn at de får et etterlyst poster. Så det er løgn i aviser, rett og slett. Eller, du kan bruke Saloon til å kjøpe nye cowboy til ranchen din. Eller du kan bruke han her for å slutte å spille på en annen måte. Det vil si at hvis spillet ikke slutter med at Torgan blir ferdig, så vil han som står her få 10 poeng på slutten av spillet. Pluss 2 poeng bare for å legge seg her. Veldig bra. Så har vi Blacksmith. Den gir deg $1. Og du får en ny pony eller hest å ri på. Så har du Undertaker. Den som står her, han får $1 hver en spiller dør. Det er en fin egenskap hvis det er mye dueller. Så har du Gunsmith. Den er ganske enkel. Du får $1, og du får 2 hylser til å skyte med senere. Enda en Gunsmith. For Courthouse. Da kan du da betale $1 per wanted poster du har, og kvitte deg med de. Det er en veldig billig måte å slippe med hvis du har... Hvis du sier du har 10 posters da. Så betaler du bare 10 poeng i stedet for 55 poeng i sluttet av spillet. Dance Hall. Da kan du legge en figur her, få $1, og ta 2 figurer tilbake igjen. Ja, det var Deadwood altså. Og hva synes du om spillet? Vel, spillet det har et veldig kult tema, cowboyer. Hvem liker å ha like cowboyer? Det er ikke noen indianer her, men det er cowboyer. Og det temaet er litt sånn Ville Vesten som vi ser på film i Hollywood. At jo, der det er 2 cowboyer, der er byen for liten for å ta plass til begge to. Eller i tilfelle her, opp til 5. 5 rancher i hvert fall. Og hvis det er 2 cowboyer som skal inn i samme bygg, så må de duellere. Fordi de kan ikke operere sammen, det går jo ikke an det. Andre kirker, da må de selvfølgelig beherske seg. Sånn sett så funker det spillet her veldig bra. Du har et klassisk worker placement-spilt, setter ut din cowboy, og du får en handling tilbake. Men, hvis den plassen er opptatt, så har du sjanse til å ta over den, hvis du vil. Problemet er at du får sånne her bounties mot deg da. Du sør på deg. Og hvis du har for mange av de, så får du veldig mange minuspoeng for å kan spille. Så det vil du ikke ha. Men, du vil kanskje ha den handlingen der. Ikke kanskje vil du ha handling, men du ønsker kanskje å redusere cowboyen til en motspiller. Hvis de har 4 cowboyer, så kanskje du har lyst til å bekvitte en av de for godt, hvis du klarer å drepe han. Men en risiko, selvfølgelig, for terninger bestemmer jo alt. Men, du har på en måte du kan få et skjult angrep hvis du har flest kuler. Du har bare lov til å øke med en, men hvis du har en sterke cowboy som har en kule mot en svag cowboy uten kule, så har du en veldig stor fordel for å komme i gang. Og du kan faktisk komme unna med det med et skudd. Men spillet er jo veldig tilfeldig med tanke på disse bygningene som kommer opp. Jeg synes det er litt... det er ikke så veldig stor påvirkning på spillet hvilke bygninger som kommer til å ta merke. Og en ting som er litt merkelig med spillet som handler om å duellere, hvis du er den spilleren som slipper å duellere, så vil du mest sannsynlig vinne. Ja, du har ikke noen cowboyer du har mistet, så du har alltid 3 cowboyer, kanskje flere å sette ut. Hvis du setter ut på bygninger som ikke er så attraktive, men gir deg belønninger likevel, så sitter du godt i det, altså du har det greit. Mens de andre som, på en måte, hvis spiller A angriper spiller B, så er sjansen større at B angriper tilbake A igjen enn det, hvis du er C da. Så det å sitte på sidelinjen her, det har ofte lønt seg, har funnet ut av. Så det vet jeg ikke helt om den duelleringen kommer inn som så godt som den burde. Kanskje vi spiller forsiktig, kanskje ikke. Kanskje det er en sak at vi spiller, at du ikke er for duellerende, altså ikke søker kamp. Og det er jo nesten 5 sånne her bounty-brikker per spiller som er med i spillet, og spillet slutter når de er tomme. Men hvis ingen angriper hverandre da, hva er det hvis vi viser bounty-en? Men spillet er gøy. Det er kjapt å spille, det er lett å lære. Og tema gir mening, altså du har cowboy på ranchen, setter det ut, og så kan du ta tilbake igjen når du vil. Og hvis det er 2 på samme tid, duell. Så enkelt er det.
Ja, jernbanen bygger seg ut. Når den er ferdig, så er spillet ferdig. Eller hvis en spiller er eliminert, da stopper spillet også momentant. Så det er altså en måte du kan si at, åja, nå leder jeg, da må jeg prøve å kvitte med en annen spiller. Så det er oppfordret til duell, men pass på minuspoengene. Men spillet er i hvert fall kjempegreit. Lett å lære, som sagt, og kort spilletid, og det appellerer til ganske mange, særlig temaer. Så det er en ganske grei anbefaling. Og hvis du er veldig mot sånn backstabbing eller sånn direkte konfrontasjoner, så er kanskje ikke dette det beste måten å gå på, men i og med at det er treningkast, så kan du likevel, selv om du er slem mot noen, så kan du bli, ja, du kan gå på trynet, så vet du, for treningene er imot det. Men det liker jeg. Det er et fint spill. Så det var det på denne gangen med brettspill med taket. Jeg håper å se det igjen i neste episode, så ses vi da.